Hallo. Hei. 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 Kom. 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 Han er oppå her. Hei, Gulli. Hei. Kan jeg se? Altså. Hæ? Det var ikke greit. Kan jeg se sårene dine? Kan jeg se? Kom. Åh! Kan jeg se? Du har tisset på den. Du tisser på den når du blir redd. Kom. Se her. Neimen, så fint. Så fint det er blitt her i går. Men det gjør ikke noe du har tisset på den. Og så har du bæsjet på den også. Så la det være. Tiger, du skal få komme under sengen. Kom. Shh. Kom. Sånn. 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 Kose bitte grann. Sånn. Sånn. Kose bitte grann. Sånn. Ja. Så fine sårene dine er blitt. Hæ? Ja. Og tisser du har bæsjet på deg for du ble redd. Hæ? Du, det går greit. Ja, du er knallflink. Hæ? Tiger, han er flink. Ja. Se sårene dine. Du, så fin de er. Ai, ai, ai. Veldig fine. Hæ? Har du sett hvor fin du er blitt? Hæ? Så fine. Ja. Det er snart ikke noe igjen. Det er snart ikke noe sår igjen. Nei. Det er snart borte alt sammen. Du. Det er snart borte alt sammen. Du. Ikke skjelve sånn. Slapp av. Slapp av, lille venn. Jeg gjør ikke noe. Ingenting. Ingenting. Så har du fått fin farve her nå. Du er ikke så gul. Nei. Ja, så fin. Oi, så fin. Og så er du så flink. Ja. Vi sosialiserer oss, vi to. Ja, Mikael. Så du ender opp som å bli en kosegris. Skikkelig kosegris. Skal du få lov å under senga igjen?
Sånn. Under senga igjen. Sånn.